Ok. Nå skal vi prøve å bytte akslinger på en Texas Slash. Jeg bytter på den ene siden, og det er fordi at de her begynner å bli dårlige. Jeg bytter dem bare før de ryker. Sånn er den. Så kan jeg legge bort. Det du trenger, det er to sånne. Det er, den her er til mutteren på akslingen her. Og den her er til til den den pinnen her. Ja, så da kan vi begynne. Jeg har sånne 17 mm adapter på, så den må vi ta av først. Og da bruker jeg en sånn her, for å først fjerne den som er oppi den. Så det kan vi gjøre nå. Skal vi se. Der. Grunnen til at de her er blitt sånn som er blitt, er fordi at, de akslingene altså, er fordi at... Det er fordi at jeg hadde ubalansert dekk på. Når du har et ubalansert dekk, så blir det en del vibrasjoner, og det ødelegger den. Det kan være greit å ha en snabeltang for å trekke ut den pinnen her. Eller bare de som har adapter. Jeg bruker... Jeg bruker adapter, for da har du et mye bedre utvalg i dekk. Så det er egentlig eneste grunn, billig dekk, lettere å få tak i andre typer dekk. Her er en ting som jeg er obs på, det er det at inni her ligger det sånne små skimmer. De er lett å glemme av, er der. Og de henger ofte fast, så det er litt sånne ting. Ok, greit, så da... Jeg tar vel å fjerne den delen her. Jeg bruker en sånn her. Hvis du ikke har gjort det, hvis du ikke bruker sånn her til vanlig, så ikke bruk sånne, for de ødelegger. Hvis du ikke er forsiktig, så ødelegger du gjengene. Der tar vi den ut. Her må du legge trygt plass, ikke miste den. Kjenner ingen skimmer der, ingen skimmer her. Ok. Så da er det, har du mulighet til å få den her helt av. Ja, kan like så godt der, den skimmeren. Tar du den av. Der kommer den av. Der er den. Det er en skimmer også her. Eller jeg vet ikke hva det heter, en sånn ting. Ja, der er den. Som dere ser her. Så ser vi får fokus der. Så ser du det er en ganske mye vandring her. Den andre er verre, kan vise det. Så jeg tar bytte den bare før den rykk. Så er det nå. Når jeg nå ser på slitasjen også, så kunne jeg kanskje ha klart meg med en bare en sånn det er set, det er et sånt set der du har der du bare får den nedre delen her. Men ja, bytte alt så er det sikkert koster 100 kroner per set, så det er det tar å koste 200 kroner for meg å bytte bak begge to. Ok, greit. Så er det å bytte den pinnen som er bak her. Skal vi se. Få se. Her, nede der. Så,
her bruker jeg en overgang. Sånn her. Prøver å få den inn. Det blir litt slitage og litt skit inn i hullet her, så det kan være litt problematisk. Skal vi se. Der fikk han litt tak. Litt vanskelig å få tak. Der kommer han. Her bruker jeg bare handkraft. Den er veldig lett å få ut. Der er den. Ups. Greit, denne må du også legge en plass der du vet at du finner den igjen. Selv om det følger med i settet. Da tar du ut den her. Sånn. Da er den ute. Ikke noe mer hokus pokus der da. Sånn, bort med den. Tjup. Ok. Her. Her er den pakken. Så inni her så ligger det en sånn liten pinn der, og den vi nettopp tok ut. Jeg åpner opp den. Det som vanligvis det jeg pleier å gjøre, jeg bruker de delene som er der for før, så lenge det ikke er ødelagt. Så tar jeg vare på det som er igjen her. Det tar jeg vare på og legger i. Jeg skal som reservedel i tilfellet skal være uheldig å miste noe når du demonterer. Det er ofte, det er egentlig bare da du, det er ting som ikke blir ødelagt. Så, ja. Så da er vi klar. Før jeg setter på de her to nå. Ja. Før jeg setter dem på nå, så skal jeg bytte kullager. Jeg har her to nye kullager. Ups, feil. Ja, to nye. De skal jeg bytte ut nå. Så da skal jeg prøve å få ut de gamle. Det er ikke så lett. Hvis de ikke går ut med en gang, så kan du begynne med den som ligger nederst. Og da legger du, eller ofte jeg legger den sånn, kjører den her en skrujern inn på siden sånn, og så banker den ut. Siden det er aluminium, så kanskje den henger litt ekstra fast. Ups. Så det er jeg kan skade kullagret, så bare her er det her, jeg begynner å bli litt dårlig, så der kommer jeg rust på dem. Æsj. Jeg vil anbefale egentlig å kjøpe G-Racing sine, etter en tråd jeg leste om vedlikeholdsfri trekse slash der kom den siste. Vedlikehold. Der er de kullagret. Russen. Gjort litt for lite vedlikehold på dem. Og så kjørte de gress. Gress kiler seg inn her. Og gjør sånn at og presser da veggene til kullagret inn. Så det blir sånn, jeg vet ikke om du kan se. Det blir sånn fordypning her. Og det presser til gresset som har tvunget seg inn. Det skade kullagret skikkelig. Så kjør på gress. Med de her er vanvittig skøy. Men du betaler for det. G-Racing har der anbefalt kullager uten som ikke har glemt av den. Setter du på den skimmeren her. Glemmer alltid. G-Racing har kullager, og de som ikke er sånn der gummipakning på, det anbefales av den tråden der. Nå har ikke jeg gjort det selv, men jeg blir å gjøre det når de her skal byttes. Så da blir jeg å ha et stoff på som heter hva er det heter igjen? FV50? Nei.
Det en stoff som gjør sånn at det ikke ruster, og siden de rustfritt stål, de lagrene, så tåler de mye mer. Så det noe jeg blir om. Og se på. Ok, skal vi se. Skal ha litt bedre lys, men sånn det. Da kjører jeg den pinnen inn her. Den er faktisk litt firkantig, så det er veldig lett. Du må liksom ikke få treffa. Nå bare tar jeg og skrur den inn med maskinen. Når du bruker maskinen, så er det veldig lett å ødelegge ting. Så jeg anbefaler... Du må vite hvor grensa går. Du må ha ødelagt en del ting. Som jeg har gjort. Så... Nå er den nesten klar. Setter vi kimmen på her. Sånn. Setter adapteren opp på den. Liner den riktig. Setter i. Det styr når den ikke kommer på med en gang. Så prøver jeg en til. Hva er det du må bruke tannet her? Der kom den. Sånn, er den inne. Gummistrikken bakover, bak som dekker over hele. Den her. Den, hvis du bruker den her i stål, så vil den ikke komme inn i her. Det var bare flaks at jeg hadde en sånn her. Fikk jeg med Lose sin Mini-T. Den tiden jeg kjørte det. Sånn der. Sånn. Ok, og så var det siste. Skruen som vi tok ut. Burde ha gjort det her fra andre siden nå. Med videoen. Men, ser du. Hvordan jeg klarer å få det her til at det skal bli litt synlig. Blir det dårlig. Skal vi se. Sånn her. På med den igjen. Her, skikkelig. Der var han. Ny kullager. Nye akslinger. Forhåpentligvis. Så er det lenge til jeg bytter akslinger igjen. Hvis jeg må gjøre det i løpet av sommeren, så blir jeg byttet til stålakslinger. Så... Takk for at dere holdt ut igjen denne videoen her. Hvis dere har spørsmål til vedlikehold og ting, så må dere bare si ifra på kommentarene. Eller så må jeg bare si at traktor slasjen er kjempeartig bil å ha. Krever vedlikehold. Bør ta den fra hverandre og spyle den etter hver runde i vått. Vel å merke når det er kjørt i vått før. Hvis det ikke er så... Går det dårlig med kullagrene? Jeg håper virkelig å slippe det etter hvert i forhold til å kjøpe. Men det kan jeg ta en ny video på hvis jeg får mulighet til det. Så jeg skal slash bytte den. Yes. Ha det bra.